fiender förut. Greit. Direkt an Römer!
kann Ihre Angst riechen. Hvor mange det der inne? Vi nok kaputt, men vi ikke stiger. Bis keine. Aber wir wussten nicht, dass es schwer sein würde. Schließlich hatte die Idee, wenn wir alle in das Feld gehen, ist ja an Granaten, wir wollen beide Leben und Leben. Aber was ist denn die Alternative? Das war der beste Schlaf, den ich seit Monaten gehabt hatte. Deine Waffe ist kurz, den Kamerad. Dafür wird dir einiges. Dein Gewehr ist eigentlich ein besser Born, Kamerad. Ist das in Ordnung? Das ist der Feld. Thank you.
sagt ein Hund zum anderen, sagt der andere, schnauz mich nicht so an. Du! Vorbei, kein Zweifel. Wir haben doch nicht alle Tassen im Schrank. Må være her I nærheten. Wir hatten auch nur den Zwieback, den wir selbst mitgebracht hatten. Ich verteilte etwas davon aus unserem Laster. Wie meine Mutter, wenn sie beim Picknick Schnittchen verteilte. Ach Gott, sie vermisse. Solveig? Mamma? Hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Kanskje dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det Jeg og du med nødt og stopper det. Hva har skjedd? Skadet I deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg for verdifull for han. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. Vi burde bare dra. Hvor skal vi? Jeg må finne noe viktig. Følg meg. De leter etter oss. Det klar. Skynd deg! Tyskerne, de kommer! Bare hold et øye med dem! Det kommer flere. Vi må dra. Ikke ennå. Men finn ut hva som foregår.
sabotere hele anlegget. Hvorfor det? Dette ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe dem fra å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Vi må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua. Det var sist. Kom igjen. Lastebilen. Nå med sjansen.